Velkommen til Radio Nordre Media. Og det er på tide å gjøre liksom våre siste rest. I alle fall nå skal jeg bli ferdig med 2023, så jeg skal gå gjennom de 10 spillene som jeg koste meg mest med i 2023. Og, ja. med de som skal sitte og lytte og nikke og bare se, altså god spilsmak du har og forskjellig sånt. Det er Robin Kjernsmo. Hei hei. Simen Folkvord. God dagen. Og Øystein Sørheim. Nå ble jeg nesten til kongen befaler riktig. Det var ikke meningen. Ja. Ja, nå er vi klare for å dømme det hardt. Yes. Selvfølgelig. Man får 1, 2, 3, vi burde vært 1 til, så kunne vi fått 1 til 5 poeng. Ja. Rett og slett. Det... Nei, jeg har jo ikke hatt et like godt spiller som jeg har hatt, liksom, filmer. Så det er ikke så rart at man ikke får spilt sånn sykt mange spill i et år som man ser over 100 filmer, og i tillegg ser sykt mange serier og alt sånt, og de spillene som man først har å spille er ganske sånn, ja, hva skal man si, svære greier, veldig sånn, ja. Men det er ingen topplista uten honorable mentions, eller verdifulle, jeg kommer ikke på hva det ordet er. Nevninger. Ja, nevninger. Ja, verdifulle nevnelser. Ja. Og dette er faktisk et itch.io-spill. Oi, oi. Som til og med kan spilles som tabletop. Altså IRL, ikke tabletop-simulator, men ja. Ja, da mistet jeg tro på at det var World College. Ja. Yes. Det er rett og slett noe som heter The Grounded Self. Så det blir for sin plassering på en honorable mention, fordi liksom det er jo litt en sånn blanding og sånt, så det er på en måte en måte man kan ta og lage en fantasy-verden, rett og slett. Der den har veldig mange gode byggemetoder for hvordan man kan ta og utvikle dette systemet, og man kan gå sykt mye i dubben. Det er ganske, ganske stilig, og jeg har veldig lyst til å få til en Grounded Self spesial med Adrian og noen andre, liksom. Siden det er der man tar og bygger et lite univers på en sending. For det virker som en veldig spennende, det er en veldig spennende tanke, rett og slett. Men da er jeg jo på 10. plassen. Og det er helt sykt at jeg ikke prøvde dette spillet før i 2023. Jeg vet ikke hvorfor. Sjansen har på en måte aldri budd seg bare og sånt. Og det viser jo å falle relativt i smak. Selv om jeg suger i geografi, så var det jo GeoGuessr. Der man er plassert på et kart og skal finne ut av hvor i verden man er. Og alle de tematiserte kartene, at det bare, ja, nå skal vi gå rundt og gjøre GeoGuessr i Haugesund. Eller i Kristiansand. Det er så gøy. Ah, eller fine steder som vi gjorde. Ja, eller filmsteder. Eller kjente bygninger. Ja, alt mulig rart. Bare søk på hva enn og så ha noen kategori. Jeg husker jeg var med og spilte det med dere en gang i hvert fall. Ja, det var gøy. Ja, det var da vi spilte det. Det var gøy. Det var en kjekk opplevelse. Det var sånn der. Var det etter en sending eller noe? Ja, det var etter en sending. Og så spilte vi et par timer med GeoGuessr. Ja. Ja, men det er hyggelig at det falt i smak i hvert fall. Ja, jeg er veldig glad i GeoGuessr selv. Jeg angrer på at vi ikke streamet det, for det var kjempegøy. Det tror jeg hadde vært god underholdning også.
Jeg glemte å avslutte abonnementet mitt, så jeg har det fortsatt. Så jeg må ikke spille det mer. Bare finne en dag å få PC-en tilbake, så jeg gleder meg. Ja. Ja. Jeg er alltid med på GGS. Yes. Det er gøy. Som Det er gøy. ja, murstein, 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 murstein. Det er gøy. En liten Phineas og Ferb-referanse der. Ja. Yes. Men videre på 9. plass. Jeg tror det er bare 2021-spill. Muligens. Og det er rett og slett da Power Wash Simulator. Det er det jeg også gjør. Som, ja, du kommer til en svinestid. Det er liksom, det er jo så skittent og sånt. Og eneste måten å få rensa det opp i det, er å bruke høytrykksspyler for å spyle det vekk. Og det er ganske mange interessante maps og sånt som du havner inn på og sånt. Og jeg har ikke opplevd noen problemer med spillet, liksom, eller noe som helst sånt. Det er jo et veldig sånn der, det er et podcast-spill, kan man vel si. Så absolutt. Eller hvis du sitter og prater med noen, og så kan du sitte og spille det. Siden det liksom, det krever ikke så sykt mye hjernekapasitet, det er mer sånn, ja. Sånn som det House Flipper, for eksempel, har vært for meg tidligere. Ja, sånne type ting. Rett og slett et skillespill. Et chillespill, rett og slett. Og så, på 8. plass. Og det kommer ikke høyere opp, fordi jeg føler ikke at jeg har fått spilt det nok til å liksom kunne justifiere liksom helt sånn toppscoren. Men det er i alle fall Luigi's Mansion 3 som kommer på 8. plass. De fleste kjenner vel til Luigi's Mansion. Ja. Det sier seg jo litt grann av sjøl. Og ja, det Er noen ikke ganger. det der, Hæ? er ikke det der pokerspillet hvor du driver sånn illegal poker og strippebule? Jo, det er det. Jo. Stemmer det. Og så er Jævlig bra. Mario dealeren. Kult. Rett og slett. Og Luigi er stripperen. Ja. Oi, Det er oi, oi. Nå fikk du derfor spille. hans det er derfor hans rumensk. Ja. Men rett og slett og jeg kommer til å spille det mer, det vet jeg. Det var bare at det å spille det samtidig som man har holder på med Spider-Man og alt mulig sånt, det ja. Det funker ikke. Det funker ikke. Det er andre typer ting som plutselig kommer i veien da. Og syvendeplassen, det er rett og slett et spill som ja, hva skal man si om dette her? Det er et spill som kan bli veldig mange spill. Samtidig som det er veldig enkle kontrollere, og det kan kanskje gå imellom å være et spill og et sosialt medium nesten, eller hangout. Det er nemlig da VRChat. Og har du spilt VR-chat? Det er gøy. Yes, det er utrolig hva de har lagt inn. Sånn, de holder jo på med å legge inn. De har jo lagt inn hele kartet til for eksempel Super Mario 64. Og de holder på med å jobbe med at det skal kunne være spillbart også, sånn at man faktisk kan spille tingene. Og det er jo helt sykt hvis de klarer det. Og så kan man se på film, liksom. Man kan gå til en kino og sitte og se på film, liksom. Inni VRChat, så det er et univers, rett og slett. Og det er jo basically, jeg kjenner jo folk som basically bor i VRChat, liksom. Det første de gjør om morgenen er liksom at de sitter og drikker kaffe i virkeligheten og inni spillet med noen andre, liksom. Og det er sånn de starter dagen, så de tilbringer nesten hele dagen sin. Jeg er ikke akkurat helt der. Men det er utrolig interessant hvor utrolig mye greier som er der. Og det er et sånn typisk spill man kan komme tilbake til mye sånn
Det er jo ingen Ja, tydelig jeg må spille det mer. begynnelse og slutt. Men bare sånn bare... Plutselig en dag så hopper man inn i der og gjør litt greier. Og så viste man at, vet du, åh, jeg fant noe veldig kult. Se her. Eller, nå. Og jeg var veldig lenge, jeg gikk rundt som Voldemort, liksom. Hadde noen Voldemort-skin og bare sånn, det så så komisk ut. Det... Det er så rart det spillet ikke har blitt fattet på grunn av copyright, men jeg veldig glad for at det ikke har vært. Det er så mye... Det mye kult der. Jeg utrolig, jeg sitter så mye der på hvordan går det an, liksom. Og så har du for eksempel Idle Home, der du liksom kan ha på en svær skjerm inne i spillet, der det liksom... Der du for eksempel kan ha YouTube oppe. Og det funker jo fjell, eller så kan du gå inn på rommet ditt og liksom putte på litt musikk og liksom sånn. De har liksom satt i matten. Og så er det gratis. Ja, det er gratis. Og så er det gratis. Ja, og de har Among Us inn i VR-chat, og det er så mye rart de har der. Det er bare kreativiteten ja. Som setter grenser. Altså, det varierer jo hvor bra enkelte ting er, men ja, mye er der, og det kommer bare til å bli mer, liksom. Det er et, det er et utrolig levende community. På sjetteplass, så har jeg en som falt litt gjennom stokk og stein på spillkveldprisen og forskjellig sånt. Men det er et flott lite spill som kan minne litt om Candy Crush eller noe sånt. Eller ikke helt Candy Crush, men 2048 minner det mest om. Ja. Nemlig Suika Game, der du skal kombinere bær sammen, og så blir de større og større bær, og bare sånn. Ja. Jeg er utrolig god så avhengig av skapen, egentlig. Jeg har ja. Spilt en god del timer selv. Det er koselig det, vet du. Det bare plutselig dukker opp fra intet, liksom. Det kom til Japan før 2023, liksom, sånn, men det kom i resten av verden i 2023. Ja. Retten og sliten. Og så, femteplass, så var det noe som rett og slett tok å åpne øynene mine opp for en ny spillserie. Det er jo en sjanger jeg er veldig glad i fra før av. For jeg har jo spilt mangfoldige timer med XCOM og XCOM 2. Begge er helt fantastiske spill. Jeg elsker den type gameplayen. Og det er sånn man finner i masse, med alle mulige slags ting, inkludert D&D, er jo akkurat sånn type ting, movement. Og så har man vel prøvd å komme på hva det hette. Hva heter det der som hadde treehouses etter seg? Jeg husker ikke hva fordelen var der. Hva heter det som var det, et eller annet treehouses? Åh, jeg klarer ikke å komme på hva det... Fire Emblem? Fire Emblem, ja. Det er jo litt sånn, den type movementen. Men den jeg fikk imot er jo rett og slett Mario plus Rabbids Kingdom Battle Sparks of Hope. Jeg husker ikke at det var så mye som er fantastisk. Det er et fantastisk spill. Og så har det en co-op mode og bare sånn. Ja, need I say more. Det er akkurat det man tenker. Det er basically, det er XCOM med Mario. Og det funker. Rett og slett. Og da var det liksom, det var litt tid at man måtte ta, først måtte man ta det på, liksom, måtte spille gjennom de enklere vanskelighetsgradene først, før man kunne spille den, ja, den vanskeligste vanskelighetsgraden. Den lot oss ikke å hoppe rett på. Så det var litt irriterende, så noen ganger så spilte jeg bare noe flere ganger for å liksom kunne åpne liksom vanskeligste vanskelighetsgraden. Yeah. Men ja, det it's a good game. Og jeg fikk meg jo første spillet til jul, som jeg skal ta og få spilt etter hvert år. Kosa meg glugg med det. Det blir knaseknesj. Og videre på fjerde plass. Og her, nå begynner det å bli utrolig tett. Det er liksom sånn,
hadde liksom min topp fire vært blodårer, så hadde garantert så hadde jeg vært garantert blodpropp, rett og slett. På fjerdeplass så har jeg Spider-Man Miles Morales. Så jeg fikk ikke spilt det når det var litt, men så plutselig, oi, det er på tilbud. Et ganske bra tilbud. På, jeg husker ikke om det var Elkjøp eller et eller annet sånt, så tok jeg og bestilte det, fikk det i posten relativt kvikt, og spilte igjennom på en eller to kvelder. Det var det første spillet jeg spilte på PS5. Ja. Jeg kjøpte det med PS5-en min på launch. Yes. Og det er et så utrolig bra spill. Og litt sånn folk sier, ja, men det er jo så lite og forskjellige sånne type ting. Jeg tenkte egentlig ikke over det. Nei, folk bare liker å hate Hater på på ting. spill. Ja. Alt som folk For liker. det er litt sånn, selve main storyen spilte jeg jo basically like fort igjennom på Spider-Man 2, liksom, hvis man bare tenker main. Så det er litt sånn, det var nok Spider-Man, liksom. Og det var en god story, og jeg er veldig glad i liksom spekkinga til Miles. Liksom det at han kan bli usynlig og sånt, elsker jeg. Det gjør Det er veldig stealthinga kult. så utrolig mye mer interessant. Det er litt sånn at det bare sånn, nå kan jeg være ta litt mer risikoer og sånt, siden jeg har muligheten til å være usynlig eller noe, snike meg forbi her. Her hadde de sett meg hvis jeg ikke hadde vært usynlig, men ha-ha-ha, jokes on you! Og ja. Og det å stealthe i Spider-Man, det er noe av det gøyeste som finnes, liksom. Det er få spill jeg liker stealthing så godt som i Spider-Man. Og liksom være oppe på en takbjelke og bare liksom slide eller dra folk opp, liksom, og knyte de fast liksom i bjelker. Det er så gøy. Det er liksom sånn, da koser jeg meg. Da storkoser jeg meg, rett og slett. Og så er det jo tredjeplass. Men her så er det sånn at første, andre og tredjeplass, de er såpass close, så det er nesten som jeg ville kalt det liksom tre førsteplasser, men jeg må rangere det. Så her var liksom magefølelsen der og da. Ja. Men tredjeplass går til et fantastisk spill som har en utrolig story, og den største friheten jeg har opplevd i noe spill noen gang, uten at det bare er en sandkasse. Så hvis man ser vekk ifra liksom Minecraft og Goat Simulator og liksom, ja. Så det er liksom sånn, her Ja. har du utrolig frihet, samtidig som at det spillet blir med deg på den friheten. Og det er rett og slett Baldur's Gate 3, som er blant de det er liksom blant de beste spillene jeg noen gang har spilt, liksom. Og sånt, og jeg har kjent liksom, altså kjent på den der sånn avhengighet, liksom. At bare sånn, åh, dette. Og når man sitter og spiller det i co-op, og det blir Jeg er faktisk overrasket at det bare er tredjeplass. ja, men for å si det sånn, jeg har egentlig tre førsteplasser, men jeg måtte bare putte det. Og da ble det der den ble plassert. Vi spilte liksom Baldur's Gate heter det senest eller tidligst? Senest, du sa på Senest på slutten, hva var det? fredag? Ja. Ja, senest. Det Ja, blir jeg jo riktig, spilte det senest var på fredag som var, liksom. Jeg holder på med en kampanje med han som jeg har spilt Sea of Thieves mye sammen med, som jeg nå spiller Baldur's Gate 3 sammen med, siden vi trengte en pause fra Sea of Thieves. På grunn av at folk er rasshøl i Sea of Thieves, og da er det godt å vite at det her skal vi bare skal sammen komme oss gjennom dette her, liksom. Vi holder på å daue, men det går fint. Jeg har en healing potion her. Hvis vi alle samler oss i en klump her, smeller jeg den i bakken. Altså, yes, nå fikk vi heale alle. Det er bare fantasi som setter grenser, eller ja. Han der fienden der, han må jeg ta ut. Jeg vet du hva? Jeg tar og dytter han ned ifra fjellsida her.
så blir man kvitt den. Det er så mye bra. Ja, så fantastisk, fantastisk spill. På andreplassen, nå kan man sikkert tenke seg på hva som ligger rundt omkring. Og en ting vi glemte er å faktisk gjette hva vi hadde på hverandres lister, så ja. Ja, det glemte vi. Ja. Det har vært en lang dag, så vi er nok slitne alle sammen. Nok bare det. Jeg kom på det, men da var du allerede på femte spillet, eller sjette spillet, men da var det for sent, på en måte. Ja, jeg tror ikke, jeg vet hva dere hadde tippet, liksom, og sånt da. Sånn, mye av det. Ja. Altså, det som dere ikke hadde tippet, det tror jeg dere allerede tippet, kanskje. Ja. Kan vi få gøy bare se hva dere tenkte at, jeg trodde du skulle ha det spillet, eller det spillet, det hadde vært gøy å høre. Men, i alle fall, på andreplassen da, så er det et spill som jeg kjøpte et annet spill for å kunne sette meg og spille dette spillet her med god samvittighet. Og det er til og med bedre enn det første og det andre spillet. Og det er Marvel Spider-Man 2. Som bare er liksom enda smoothere i gameplay. Enda vakrere. Bare at nå er det i tillegg. Ja. Ingen loading-skjermer eller noe sånt. Ting går bare så forbasket smooth. Og det funker veldig bra å være to Spider-Man siden. Nei, hva skal man gjøre nytt liksom i Spider-Man 2? Hæ, kan man bare ha to Spider-Man siden for en? Ja. Ja, det gjør vi. Et helt fantastisk Spider-Man-spill som ja, det var egentlig det man tenkte, at det skulle være bra, men at det skulle være så bra. Å, fytte grisen. Spesielt liksom når man ja, hva skal man kalle det? Når man får tentakler, eller hva folk man skal kalle det. Uten ja. Å si for mye ved tanke på Robin, så er det tentakler i dette spillet. Jeg vet ikke om jeg kommer til å spille det, så dere får bare spoile. Vi trenger ikke gå så veldig dypt inn i storyen på Spider-Man 2, siden det er enda et relativt nytt spill. Så liksom sånn, jeg synes folk skal rett og slett få... Det kom sent 2023, så... Ja, og det er liksom sånn, har du spilt 2018 og digger det, så kommer du til å digge dette her, liksom. Det er bare mer av det gode. Yes. Det er det rett og slett, og for meg så er det jo enkelte type ting som plutselig blander seg mellom Miles Morales og Toren sine spilte liksom rett opp i hverandre, som kanskje ikke andre gjør, så men, it's a good game. Det Spider-Man har hver sin måte til å være unike på, og det er det like med. Og så har jeg mitt game of the year, som sikkert ikke er noen overraskelse, men det er rett og slett et spill som jeg sårt trengte, så dette er jo et veldig personlig spill på toppen, rett og slett. Men når du har et godt spill der du kan være student på Galtvort, så er det få ting som kan slå det. Så selvsagt så er jeg Hogwarts Legacy på første plass. Det er liksom sånn... Ja. Det er nok litt farget av at jeg er relativt stor Harry Potter-fan. Mest sannsynlig. Men det er en fantastisk følelse å gå rundt på Galtvort her, og liksom bare... Ja. Kunne se alle kriker og kroker, og... Ja. Rett og slett. Folk har disse mye flyginger, jeg har ikke særlig imot flyginger. Det er litt sånn, jeg er ikke så kresten på det liksom, jeg har vært borti mye verre flyging i spill før. Det er liksom sånn, det har vært liksom, ja, game breaking. Det er ikke sånn at, oi, dette er liksom, det er shit, dette er som man skal fly i spill. Men, jeg har ingenting negativt å si om det heller liksom. Det er godt spill, dette kom jo tidlig i 2023. Det gjorde det, det kom vel bare februar. Og jeg... Helt sant,
Ja, det var i starten av februar, vel? Det var slutten av februar, tror jeg. Det var ikke Men det er tiende, ikke liksom? så nøye. Var det så tidlig? Ja, det er ikke så nøye, Ja, men det kommer i hvert fall i februar. Yes. Det er i alle fall det spillet som vi samstemt kunne si var Game of the Year i spillekveldprisen. Og det Det er var lenge tiende siden. februar, faktisk. Ja. Var det ikke det? Tiende? Ja, tiende. Ja, det var det jeg sa i stad. Ja, nice. Da husker jeg riktig det. Men at vi var samstemte på at det skulle være Game of the Year og sånt, liksom. Og det er ikke ofte at man er liksom såpass i synk på liksom at dette. Og jeg håper virkelig på en Hogwarts Legacy 2 en dag, og at det skal være en banger. Og at folk kan gi F i å være med alle kontroversene rundt det. For la spillselskap være spillselskap og sånn type ting. Jeg kan De garantere som deg at lagde hvis det spillet, kommer et Hogwarts Legacy de 2, som så lagde spillet, de hater ikke diverse grupper eller støtte enkelte kjendiser sine meninger. De brenner bare for Harry Potter, sånn som meg og deg. Rett og slett. Og det var min topp 10-lista. Og ja. Hvis noen først vil skyte en at oi, jeg ble sjokket at du ikke hadde det. Eller at jeg vet at du hadde det og det og det. Så er det bare til å skyte deg ut nå før Robin tar ordet videre til... Nei, det eneste som sjokkerte meg var vel var GeoGuessr. Jeg hadde ikke trodd du hadde riktig det så godt, men det er jo gøy. Jeg har jo veldig glad i GeoGuessr selv. Ellers så tror jeg hadde tippet de fleste fra lista di. Ja. Ja. Det eneste som er litt rart, det var jo, men det sa jeg når vi spilte det også, at du ikke har spilt GeoGuessr før nå. Altså, jeg spilte jo GeoGuessr når jeg gikk i barnehagen, liksom. Ja, altså, ikke liksom... barnehagen, kanskje, men ungdomsskolen, ja. Så det var veldig stort. Men jeg er litt take to the party på enkelte type ting. Ja. Rett og slett. Nei, men vi kan godt kjøre i gang med visumsord. Jeg har det klart, jeg. Ja. Livet er som en orgasme, utilregnelig og veldig kort. Ja, nice, nice, nice. Og da kan vi bare si hjertelig. Farvel. Fra radio. Nordre. Media.